Som hadde den fjerde beste karakteren i hopp, men som ikke da får være med i hoppfinalen, fordi to sovjetiske jenter var enda bedre, nemlig Svetlana Boginskaya og Natalia Kalinina. Miroslava Jantekova fra Tsjekkoslovakia skal starte først. Så stor jubel for Popo Varvariato fra Hellas. Milena Mavrodeva, Bulgaria. Natalia Kalinina, Sovjetunionen, nummer 2 i går. Kristina Bantas fra Romania, nummer 7 i går. Eva Rueda fra Spania ble nummer 4 sammenlagt i går og kvalifisert for alle apparatfinaler. Også Europamesteren Svetlana Boginskaya. Og Karine Mermet fra Frankrike skal avslutte hoppfinalen. Jentene skal nå ha til sammen 4 minutters oppvarming før første gymnast. Her Svetlana Boginskaya. Det er beregnet 30 sekunder oppvarming per gymnast. Med 8 gymnaster så blir det da 4 minutter. Jentene har 2 hopp i finalen. Begge teller. Og det er gjennomsnittet da av de to hoppene som blir den tellende karakteren til slutt. Det er Jantekova fra Tsjekkoslovakia som prøver seg her. Dette er altså bare oppvarming. Jantekova ble nummer 22 i mangekampen etter å ha falt ned fra bommen. Så Varvariato fra Hellas, som er kvalifisert for 2 finaler. Hun skal også være med i frittstående finalen. Det er 3 jenter som er kvalifisert for alle 4 finalene. Det er i tillegg til Boginskaya og Eva Rueda, Natalia Kalinina fra Sovjetunionen. Men vi får ikke se Kalinina i alle 4 finaler, for i frittstående så har hun overlagt plassen til Tatjana Groskova. Som også da i utgangspunktet var kvalifisert, men som også i det apparatet var 3. beste sovjeter. Groskova var blant de 8 beste i 3 apparater, men falt ut i alle 3 på grunn av reglene om at bare 2 fra hver nasjon får være med. Men så får hun da lov til å være med i frittstående, og det tror jeg vi skal glede oss til, for hun har en veldig fin frittstående øvelse. Karin Mermet fra Frankrike her er kvalifisert for 2 finaler, hopp og bom. Det er norsk overdommer i hopp. Den ene av de 2 overdommerne er fra Norge. Det er Tove Paule, som til daglig arbeider i Norges Gymnastikk- og Turnforbund, som er første overdommer, og hun har med seg Georgia Benke fra Ungarn. Det skal jo være 2 overdommere i apparatfinaler. I alt 26 nasjoner var representert i dette mesterskapet. Norge hadde med 3 deltakere i mangekampen i går, og Siri Irgens Larsen ble best av de norske med 35. plass. Dette er karakterene 9,637 i hopp, 9,387 i skranke. Så falt hun ned fra bommen og fikk 8,912 der. Så fikk hun 9,250 i frittstående. Det var altså Siri Irgens Larsen fra Norge som ble nummer 35 og best av de norske i mangekampen i går. Hun var drøy 2,6 poeng etter vinneren Boginskaya. Anne Farstad ble nummer 57. Også
Hun fikk best karakter i hopp med 9,350. Og Anette Pettersen ble nummer 60 med 8,975 i hopp. Hun fikk best karakter i frittstående med 9,075. Den greske jenta Fofo Varvariato som prøver seg. Og når det gjelder den norske innsatsen, så er det lenge siden Norge har kommet så høyt opp som en 35.-plass i et Europamesterskap, så det er i hvert fall en framgang, selv om en 35.-plass kanskje ikke kaller på de helt store superlativene. Men en klar framgang i alle fall fra forrige Europamesterskap. Svetlana Boginskaya, 17 år gammel. Europamester i Bryssel i fjor, verdensmester ble hun i Stuttgart i fjor høst. Og europamester altså nå i går kveld. Og publikum er med og applauderer også under oppvarmingen. Det har kommet noen flere tilskuere til nå, men det er på langt nær fullt. Boginskaya fikk 10 blank i hopp i går. Det var det eneste titallet som ble gitt under konkurransen i går. Mange mener at hun har utviklet seg svært bevegelsesmessig og gymnastisk selv siden Europa verdensmesterskapet i Stuttgart i oktober. Og da ser det ut til at vi kan begynne konkurransen i hopp. Med Miroslava Jantekova fra Tsjekkoslovakia. Ble nummer 22 i mangekampen i går etter å ha falt ned fra bommen. Hun fikk 9,90 i karakter i hopp. Men den karakteren tar hun altså ikke med seg. Nå starter alle på null. Og en strak Shokahara med helt skru åpner Jantekova med. Det er et hopp som har toppverdi 10 blank. Får det her i repetisjon. Hun har rader på gulvet. Flikkflakk opp på hesten. Et benstrik i inngangen. Så gjør hun en strak salto bakover med hel skru. Strak Shokahara med hel skru. Dette hoppet skal vi nok få se mange ganger i denne konkurransen. Et hopp som har blitt veldig populært hos jentene. Og karakteren ble 9,85 for det første hoppet. 9,85. Den blir da lagt til den tellende karakteren for det andre hoppet hun skal gjøre. Summen blir delt på to, og det blir den gjeldende karakteren til slutt for Jantekova i hopp. Kommer annen gang med en krotert Shokahara med hel skru. Og det er et hopp som nå bare har toppverdi 9,90. Det vil si at hun ikke kan få høyere karakter enn 9,90 for det hoppet, uansett hvor perfekt hun måtte utføre det. Hun regnes nok ikke blant medaljefavorittene i hopp. Landet vel noe nær hesten i dette andre hoppet sitt. Kroppert salto bakover etter vendingen på hesten. Og hun gjorde en hel skru i den saltoen. Og så skal det vel bli jubilehallen, for nå kommer Fofo Varvariato fra Hellas. Hun ble nummer 16 i mangekampen etter å ha falt ned fra skranken. Vi skal først få karakteren
til Jantukova. Neste gymnast får ikke slippe til før karakteren på den forrige satt. Varvariotto uttalte på pressekonferansen etter konkurransen i går at hun var godt fornøyd med måten hun hadde gjennomført øvelsene på, men at hun følte forventningspresset fra publikum veldig sterkt, at hun var fryktelig nervøs. 9,687 for det andre hoppet. Et gjennomsnitt på 9,768. 9,768 for Miroslava Jantukova. Og så Varvariotto fra Hellas, som fikk 9,90 i går hun også. Det var det samme som Jantukova fikk da. Og som gjør det samme spranget som Jantukova åpnet med. En strak Sjokara med hel skru etter araber på gulvet, flikflak opp på hesten. Måtte et lite skritt framover i landingen. Litt krøkete knær hadde hun også. Det er jo om å gjøre å komme så langt ut fra hesten som mulig og få så stor høyde ut i svevfasen som mulig. Varvariotto kommer opprinnelig fra Thessaloniki, helt nord i Hellas. Og hun får for sitt første sprang 9,8. 9,800. Veldig jevn bedømming. Høyeste og laveste karakter strykes. De fire midterste legger sammen, og summen deles da på fire, og det er den karakteren som kommer ut. Og dette systemet gjør at man kan skille gymnastene mye bedre enn før. Man opplever ikke så mange ganger at de deler plasseringer. Og så går det ikke så bra, for det greske hoppet er i hopp. Etter at hun måtte sette seg etter overslag, kropert salto forover. Det er et hopp som har en mulig toppkarakter 9,90. Så trekkes hun automatisk et halvt poeng for fallet, så skal hun jo også egentlig trekkes mer for tekniske feil som førte til fallet. Hun er vel ikke noe mindre nervøs i dag. Hun sa i går etter konkurransen at hennes fremste mål var å vise at turnsport var en sport der hvor grekere kunne hevde seg og kanskje en gang oppnå store triumfer. Og karakteren for det andre hoppet ble 9,162, gjennomsnitt på 9,481. Og det er da bak Jantukova. Og så Milena Mavrodieva fra Bulgaria. Hun er hoppspesialist. Det er hennes beste apparater. Og det var et bra hopp. Også hun gjør en strak sjokara med hel skru etter araber på gulvet, flikflak opp på hesten. Kommer ganske høyt ut fra hesten og lander også ganske langt fra hesten, og hun står støtt. Hun ble nummer 15 i mangekampen i går etter å ha falt fra bommen. Og hun får i karakter 9,95. 9,95 for dette hoppet. Så kommer hun i annet forsøk. Og ikke helt vellykket i overslag, pikert salto forover. Det er et hopp som har toppverdi 10 blank i motsetning til en kropert salto forover som bare har 9,90 toppverdi.
men hun måtte ta så mange skritt fram at hun nok får betydelige trekk. Det var synd med det fine utgangspunktet. Hun skaffet seg med 9,95 i det første hoppet. Den viser også her at hun er spenstig, men får litt for stor rotasjon og stuper fremover. Mavrodeva ble nummer 5 i hopp under VM, og hun får 9,737 karakter. Gjennomsnitt 9,843, og hun leder 9,843. Vi ser det. And the regime's contradictions blow. 9,843, og hun leder 9,843. Vi ser de forskjellige dommerkarakterene helt øverst i bildet. Vest-Tyskland, Italia, Luxemburg, Finland, Sverige og Schweiz kommer dommerne fra dette apparatet. Og så Natalia Kalinina fra Sovjetunionen. Ja, hopper godt. Men hun landet ikke så langt fra hesten som Mavrodeva i sitt første hopp. Dette var også en straks salto med helskru. Etter araber, flikklak opp på hesten. Stilrent og elegant, men jeg synes ikke det var så spenstig som det første hoppet til Mavrodeva, som fikk 9,95. Men Kalinina får også 9,95, og alle dommerne ga 9,95. Det var jo veldig stilfullt. Fin strekk i kroppen. Og ingen stilfeil. Kommer en annet forsøk. En kroppert salto forover etter overslag. Og husk da at dette hoppet har en maksimal toppverdi på 9,90. Kalinina, det er nummer 2 i mangekampen. En tusendel foran Henrietta Onodi fra Ungarn. Og hun kom inn som reserve på det sovjetiske laget. Skulle egentlig ikke vært med. Kom inn som reserve for Tatjana Litsenko. Og får 9,787 fra det andre hoppet. 9,868. Og da er hun så vidt foran Milena Mavrodeva. Kristina Bantas, Romania, er også spenstig. Ja, det var et bra hopp. Hopp er også et av hennes beste apparater sammen med frittstående. Hun fikk 9,887 i går i hopp. Det samme hoppet som de andre har begynt med. Straks auto bakover med hel skru. Bontas, som delte andreplassen i hopp under VM i Stuttgart med Brandy Johnson fra USA. Litte grann er det å trekke på stilen her. Litt benstriks gjennom svevet som Kalinina ikke hadde. Kristina Bontas ble nummer 7 i mangekampen etter å ha falt ned fra bom. Det var mange som gjorde det, og det var også noen som falt ned fra skranke. Og hun får 9,925 for det første hoppet sitt.
men med et bra antall på meg, så har hun mulighet til å gå opp i ledelsen. 9-8-6-8 er altså karakteren til Kalinina som leder. Og hun gjør også denne gangen et hopp som har toppvært i 10 blank. Det var et overslag, pikert salto forover med halv vending. Det er et høyere vanskelig hopp. Overslag, så pikerer hun med salto forover og vender halvt. Må et lite skritt tilbake, litt ustø i landingen, men... Som sagt, det er et veldig vanskelig hopp. Og hun får 9,875 i karakter. Det gir et gjennomsnitt på 9,900 hvor hun leder. Eva Rueda fra Spania, som vel også overraskende ble... Nummer 4 i går. Det er lenge siden en vesteuropeisk jente har vært så høyt oppe i et internasjonalt turmesterskap. Og Eva Rueda er kvalifisert for samtlige apparatfinaler. Og dette hoppet kjenner vi igjen nå. Araber flikklakk opp på hesten, strak salto bakover med hel skru. Og jeg synes at Eva Rueda hoppet bra. Kraftfullt kom langt ut fra hesten. Fikk så god karakter som 9,925 i går, og det var den tredje beste karakteren i hopp. God strekk i kroppen. Stilrent. For 9,887. Som tellende karakter for det første hoppet. Og så gjør hun en vanlig strak sjokahara med helskru, altså uten å gjøre araber flikkflakk opp på hesten. Halv vending i sett. Gunnaste lander lenger fra hesten enn Vågenskaja gjorde her. Men hun hadde ganske godt løft ut fra hesten. Og hun er jo så uhyre elegant. Meget stilfullt. Får 10 blank i karakter igjen. Den vestiske dommer har gitt 9,95, alle de andre har gitt 10 blank. Men den laveste karakteren forsvinner altså. Og da har hun vunnet hopp. Men hun må også hoppe en gang til. Hun har selvfølgelig ikke vunnet før hun utfører et godt annet hopp siden begge teller, men hun har gode muligheter til å vinne opp. I motsetning til i lag- eller mangekampen, der hvor bare ett hopp teller, så teller da begge her. Jeg var litt for rask ute med å kåre henne som mester. Og dette hoppet var ikke så bra. Men jeg tror nok det kan holde. Pikert salto forover med halv vending etter overslag. Og hun får 9,887 og 9,943 gjennomsnitt. Og det holder til en klar ledelse. Karine Mermet fra Frankrike skal avslutte hoppfinalen. Thank you.
Og rader på gulvet, flikk-flakk opp på hesten, strak salto bakover med hel skru. Hadde ingen problemer med å stå støtt. God strekk. På kraft, og hun får 9,9 12. Kommer i antopp. Gjør overslag. Trøbbel salto forover. Til det beste hoppet av den typen som er gjort i dag. Men det er altså et hopp som bare har toppverdi 9,90. Og da stiller de jo da i utgangspunktet svakere, de jentene som ikke har to hopp som er toppverdi 10 blank. Utgangspunktet for bedømmingen her er altså 9,90 før trekkene begynner. 9,912 er karakteren for det første hoppet. Og 9,8 er karakteren for det andre. Så det er jo bare trukket en tidel, altså publikum piper, men de er kanskje ikke klar over det. Og 9,856 i gjennomsnitt gir en femteplass til Karin Mermet fra Frankrike. Det er i hvert fall en framgang fra i fjor, da hun ble nummer 7 i hopp, Karin Mermet. Her ser vi da resultatlista i hopp. Europamester Svetlana Boginskaya 9,943. Kristina Bantas, Romania, sølv 9,900. Eva Rueda, Spania 9,874. Natalia Kalinina, Sovjet 9,868. Karin Mermet, Frankrike 9,856 på femteplass. Milena Mavrodieva, Bulgaria, på sjetteplass, 9,8 gymnast for noen år siden. Hun er overdommer nummer 1, og Maria Carmen Alberto fra Spania er overdommer nummer 2 i skranke. Maja Kristova fra Bulgaria skal starte i skranke. Deretter Eva Hoeda fra Spania. Svetlana Boginskaya fikk best karakter i samtlige apparater i går. Mirela Pasca fra Romania ble beste rumener med en femteplass sammenlagt. Alicia Fernandez fra Spania. Så Cristina Bontas fra Romania, som vel hadde blitt beste rumener om hun ikke hadde falt ned fra bommen. Natalia Kalinina fra Sovjetunionen. Og Henrietta Onodi fra Ungarn, som meget overraskende vant dette apparatet under Europamesterskapet i Brussel i fjor. Boginskaya fikk 9,975 i karakter i skranke. Det er nok flere gymnaster som oppviser vanskeligere øvelser enn Boginskaya, både i skranke og i andre apparater. Men hun er jo så utrolig elegant og stilfull. Vanligvis også så sikker. Dette er Maja Kristova fra Bulgaria som prøver seg. Man varmer opp i den rekkefølgen som man skal starte. Men når det gjelder Boginskaya, så mener mange at hun er en enda bedre gymnast nå enn hun var under VM i Stuttgart. At hun har fått større modenhet, større utstråling, noe som kanskje ikke minst vil komme til uttrykk under frittstående.
Det er i hvert fall helt sikkert at hun har utviklet seg bevegelsesmessig det siste halve året. Blitt mer voksen i kroppen og mer harmonisk i sine bevegelser. Det var Rueda, start nummer 65. Er oppe i skranken nå. Spania har jo de siste årene satset meget sterkt på gymnastikk og turn for kvinner. Og det ser ut til at det nå begynner å gi resultater. Det er altså nummer 4 i mangekampen. Virker veldig sikker. Og så er Bolinskaya oppe og preparerer skrankeholmene. Hun sa etter seieren i går at hun nå kom til å ta opp til en ny vurdering. Den bestemmelsen hun har tatt, hun må avslutte sin karriere. Hun var meget glad for å vinne i går. Hun satte dette mesterskapet høyere enn det hun vant i Brussel i fjor, fordi hun mente at konkurransen var større nå, at nivået i toppen var bedre, og at det også var større bredde i toppen. Men nå vant hun en mye større seier i går enn hun gjorde i Brussel i fjor. Hun var bare 13 tusendeler foran Daniela Silivas fra Romania under mesterskapet i Brussel i fjor. Og i går var hun mye lenger foran nærmeste konkurrent. 0,237, altså over 2/10, slo hun Natalia Kalinina med. Det som er nytt i år i forhold til tidligere år, og som vi for så vidt også så en tendens til allerede i fjor, er at det blir flere og flere nasjoner som er i stand til å være med og kjempe i toppen i kvinneturen. Vi har jo veldig lenge nå vært vant til at det har nærmest vært en landskamp mellom Romania og Sovjetunionen, med DDR som en slags outsider. Men DDR, de er nesten falt helt ut av bildet når det gjelder topplassering. Vi har én finalist. Berbel Silgås skal være med i en finale, nemlig på Bonn. Det er den eneste finaleplassen DDR har i dette mesterskapet, og det er jo meget uvanlig. Rumenerne har heller ikke markert seg så sterkt under dette mesterskapet som dere er vant til. Daniela Silivas, som har vært den store rumenske gymnasten i 2-3 år, hun er ikke med her. Det er bare Kristina Bompas som er igjen fra VM-laget til Romania i Stuttgart i fjor høst. Både Mireia Pasca og Maria Nikolita er debutanter i internasjonale mesterskap. De har heller ikke vært med i junior-EM, de to. Bitte lille Alicia Fernandez derimot, hun har vært med før. Prøvde seg her på en gingersalto. Salto med halv vending. Vi har ikke sett noen nye elementer i skranke, men det nye i forhold til tidligere, det er at gymnastene gjør flere og flere vanskelige elementer i kombinasjon og høyner med det verdien i øvelsen sin. For å bli bedømt ut fra en utgangskarakter på 10 blank i finaler i både skranke, bom og frittstående, så må gymnasten ha minst tre elementer av høyeste verdi, altså tre
D-elementer. Det kan enten da være rene D-elementer, eller det kan være elementer som får så høy verdi fordi de er kombinert med hverandre. Og det kreves også 3/10 i originalitetsbonus for å kunne bli bedømt ut fra 10 blank i karakter. Enkelte elementer eller kombinasjoner av elementer gir da 2/10 i originalitetsbonus, og enkelte elementer eller kombinasjoner gir 1/10. Og Boginskaja har faktisk vist øvelser som ikke har vært mer enn akkurat vanskelig nok til å fylle disse kravene, mens flere av de andre jentene har mer enn det som trengs når det gjelder vanskelighetsgrad. Har flere elementer og kombinasjoner av elementer som gir originalitetsbonus, men de får altså ikke bokført mer enn 3/10 uansett. Men det høyner selvfølgelig komposisjonsverdien, og det høyner inntrykket. Men så skal de også da utføres med fasthet, med flyt, med god rytme, med spenning i kroppen, med strekk i kroppen. Henriette Arnodi fikk 9,95 i skranke i går. Det var den nest beste karakteren. Og hun sa etterpå at hun hadde hatt som mål før dette mesterskapet å bli blant de tre beste. Hun hadde også ventet seg å få en slik plassering, så hun var for så vidt fornøyd med at hun hadde greid det, men det var jo selvfølgelig veldig ergerlig da at hun tapte sølvmedaljen med bare 1/1000. Hun er bare 15 år gammel. Vi har den siste som varmet opp, og da er vi straks klare til å begynne med bitte lille Maja Kristova fra Bulgaria. 9,862 var hennes karakter i dette apparatet i går. Hun falt altså ned fra bommen og endte på 19. plass sammenlagt. Også Bulgaria har problemer med å hevde seg helt i toppen sammenlagt. Kristova er bare 14 år gammel. Hun blir 15 den 19. september. Kjempeslenger. 360 graders vending. Jan Stolme på nedre holme. Kjempeslenger. Og så avslutter hun med en dobbelt strak salto. Hun krøpte bena i en av kjempeslengene. Det var en tydelig stilfeil. Det sitter jo en turnekspert og passer på at de har med seg alle de elementene som kreves for å få en mulig toppkarakter på 10 blank. Dommerne får beskjed om av en person som sitter og følger nøye med hvilken toppkarakter de skal bedømme øvelsen ut fra. Hun har nok noe igjen, lille Maja Kristova, før hun er fullt utviklet som gymnast. Med en dobbelt strak salto ned fra skranken. Her er et D-element, og det gir henne 2/10 i originalitetsbonus. Eva Rueda fra Spania er neste. Og 9,862 i karakter til Maja Kristova. 9,862.
62. Salto fra kjempeslem forover. Salto med delte ben, pikert hofte. Karlsson overalt. Så skifter hun og lander i håndstående på nedre halve, det bra. Kjempeslenger bakover og dobbelt fra salto med hun altså. Uverdig øvelse. Med to slippelementer hadde både Karlsson overhopp og Jäger salto. Begge er D-elementer. Og dobbelt strak salto ned er også D-element. Neste jente er Bogenskaya og 9,825 på Rueda. Da ligger hun bak lagvenninnen Fernandez. Hun hadde litt problemer i kjempeslengene på slutt. Hun hadde også litt problemer i landingen, var litt ustå. Og bøyde ryggen litt mye bakover i kjempeslengene. Så Bogenskaya. 9,975 i går. ...360 graders vending. Direkte kjempe Karlsson over opp. Sterk kombinasjon med høy verdi. Pikert står omsving til håndstående, og dobbelt pikert salto ned. Og publikum applauderer. Som alltid når Bogenskaya er i aksjon, så var det uhyre stilfullt. Hun har god teknikk. Karlsson over opp her. Og direkte halvvending før hun slipper seg ned til nedre holme. Pikert salomsving. Framstående. Og dobbelt pikert salto. Ned. Det er et D-element, men det gir ikke originalitetsbonus. Og hun får 9,95 i karakter. 9,95 av samtlige dommere. Tjekkoslovakia, Polen, Østerrike, Kypros, Nederland og Tyrkia er det som dømmer i skranke. Hun skårer jo hyrehøyt på sin eleganse. Mirela Pasca, som ble beste rumener i mangekampen med femteplass. Debutant i internasjonalt mesterskap. Kjempesleng med 360 graders vending, direkte gingersalto, det er sterkt. Karlsson over opp. Og dobbelt krossert, salto med helskru ut av skranken. En stor øvelse av Mirela Pasca. Inneholdt større vanskeligheter den enn øvelsen til Bogenskaya, men så spørs det da.
Og den skårer like høyt når det gjelder eleganse og teknikk. Det er ikke så mye å utsette på dette heller, synes nå jeg. Karlsson over opp her. Slippelementen i skranke har jo jentene tatt fra guttas svingstangturen. Og 9.95 får også Farska samme karakter som Boginskaya. Og det synes jeg var fortjent. Den østerrikske dommer var her nede på 9.90, men den karakteren forsvinner. Så Alicia Fernandez. Karşı over up. Lander i avstandet på nedre olme. Inger Salto. Sikker Salto med halv vending. Og dobbelt strak Salto ned. En fint gjennomført øvelse det også av bitte lille Alicia Fernandez. Som ble nummer 7 i bomfinalen under EM i fjor. Men hun er ikke i bomfinalen i år, for hun falt ned fra bommen i går. Hun er nok ikke like elegant som Boginskaya. Og Mirella Pasca. Og hun får 9,887. 9,887 tendenser til pipekonsert igjen. Og 9,887 er en foreløpig tredjeplass. Kristina Bontas fra Romania. Graders vending, direkte Karlsson over opp. Eksempel på hvordan jentene kombinerer vanskelige elementer nå. Inger Salto. Og ikke helt vellykket landing etter en dobbelt krokert salto ned. Og den øvelsen kommer ikke opp mot øvelsen til lagvenninnen Pasca, og heller ikke til Boginskaya, de to som leder med 9,95. En dobbelt kropert salto ned, det er et C-element. Og sku den for å få det. Mens alle slippelementene er D-elementer. Karlsson, Gingersalto, Jegersalto. Har ikke balanse i landingen, Kristina Bontas. Sovjetunionens andre representant i denne finalen, Natalia Kalinina, fikk 9,90 i går i skranke. Men det er sagt bare som en pekepinn på hva hun er god for. Den karakteren tar hun da ikke med seg hit. Alle begynner på null. Hun er 17 år i år. Hun kommer fra Kherson i Sovjetunionen.
og kom inn da som reserve for klubbkameraten Tatjana Lysenko. Er karakteren da til Kristina Bompas. Og det er sjetteplass av de seks som har turnet. Og så Kalinina. Svenning i kjempesleng og direkte salto forover med delte ben, jegersalto. Katsjov over opp. Og dobbelt! Dobbelt salto med helskrur i anspranget. Det er 2/10 i originalitetsbonus for den. Her salto forover med delte ben. Etter kjempe 360 graders vending, en uhyre sterk kombinasjon. Som er det og som gir bonus. Avspranget, dobbelt kropert salto med hel skrua innenfor, også 9,95, og dermed er det tre jenter som leder skranke. 9,95, og det er bare en jente igjen som kan hindre at det blir tre på toppen av seierspallen i skranke. Og det er Henrietta Onodi. Og hun er så god at hun er i stand til å få 10 blank med full klass. Fikk 9,95 i går. Og så får hun ikke det, nei, for der ødela hun hele øvelsen sin. Har kommet helt ut av rytmen. Jegersalto, direkte nedslipp. Graders vending. Vi kjempes lenge igjen, men det blir ingen toppkarakter på Henrietta Onodi. Hun hadde en 360 graders vending på nedre holme, og så supertunnel nedi. Her er en gingersalto. Salto med halv vending, pikert tofte, oppkalt etter den tidligere vesttyske springstangturneren Ebrahim Ginger. Og hun har også jegersalto. Oppkalt etter en tidligere turner enn jeger. Det er jo slik i turen at elementene ofte får navn etter de gymnastene som gjør den først. Forplantet seg nok også litt videre. Den missen hun hadde, 9,687 i karakter. 9,687, det er 8. sisteplasset for jenta som vant dette apparatet under Europamesterskapet i fjor. Og publikum piper igjen, men det er det ingen grunn til, for hun skal ha betydelig trekk for den missen. Hun tar nedi med det ene benet etter 360 graders vending på nedre holme. Det er fort gjort. Kan skje selv de beste. Og da hjelper det ikke at øvelsen ellers har høy vanskelighetsgrad, og at hun kommer seg til hektene etter hvert og utfører resten bra. Og dermed har vi tre gullmedaljevinnere i skranke. Det er Svetlana Boginskaya som tar sin andre gullmedalje i dag, sin tredje mesterskap totalt.
Finn må stå på toppen av seierspallen senere i dag sammen med Mireia Pasca Romania og Natalia Kalinina fra Sovjetunionen. Norge. Er det flere og flere som her, og så videre og så videre. Men elegansen, den kan nok mange misunne denne jenta, Svetlana Boginskaya. Vi er klar til å begynne konkurransen på bom. Støtt og sikkert landet hun etter kropert salto forover opp. Flikslag, strak salto, strak salto. Ingen problemer her heller. Kommer det en strak allerbaksalto? Det er satt spettben, landing på et annet ben. Spett element. Høye elegante splitthopp. Og det er viktig med de gymnastiske bevegelsene mellom de akrobatiske elementene. Så skal den avslutte med en araber og en dobbelt kroppet salto ned. Det var den eneste lille utøyet den hadde. Det var i landingen, ellers var det perfekt. Av Svetlana Boginskaya. Og hun hadde, så vidt jeg kunne se, fullverdig øvelse. Lander på det andre benet i forhold til satsbenet her i Auerbach salto strak. På avspranget da i repetisjon har Aber dobbelt kroppert ned. Og litt grann uspø her. Hun hadde også en flikflakk etterfulgt av to strake saltoer. Det er to D-elementer, og det gir to tiendeler i originalitetsbonus. Og hun får forsyne meg 10 blank i karakter. Ja, ja. Hun får 10 blank i karakter. Jeg burde kanskje ikke si det, men hun skulle vel ikke hatt det etter den utstøyheten ned som alle kunne se. Men hun har nok fått 10 blank, Svetlana Boginskaya. Og da har hun gullmedalje igjen. Natalia Kalinina. Gjør araber flikslak opp på bommen. Og en flikslak med helskru ned i ridet sitt. Så vi husker Jelena Sjusjomova var spesialist på. Olympiamesteren i mangekamp fra Seoul i 88 som har lagt opp nå. Landet sikkert etter flikflakker strak salto. Araber. Dobbeltkroppert salto ned. Vi ser avspranget her, og den var også helskrudd, den dobbeltkropperte saltoen ned. Og det er selvfølgelig det element, og det er originalitetsbonus. Flikflak. Flikflak.
Straks auto. Och karaktären 995. Maria Nebuchna, Rumänien. Nästa jente upp på bommen är Maria Nicolita från Romania, debutant i internationellt mästerskap. Hon blev nummer 6 i går. Efter att ha subbit ner med bena i skranke. Det tappade hon en bättre placering på. Presset är omstående på en av bommen. Klick, klack, straks auto, straks auto. Gravita bra. ...360-graders piruett som ikke har så høyverdi, men som skal være med i en eller annen form i en bomøvelse. Fritt hjul. Fritt element. Klick-klack, bitter lite grann utstå kanske efter den. På araber dobbeltkroppert salto ned, men den var hon inte heldig med. Stor utståhet i landningen. Höjdepunkt i övelsen hennes var en flick-klack, två strake saltor efter varandra. Och en del att träcka i den övelsen till Maria Nicolita från Romania. Som förutom att turen är väldigt bra att gå på ski. Och det sägs om henne att hennes främsta egenskap är att hon är modig, men hon manglar ambitioner. Och det blir trukket fram som en negativ egenskap. Hun får 9,875 i karakter, og det er tredje plass. Så Barbel Vilgås fra DDR. 9,812 i karakter i dette apparatet i går. Ble nummer 21 sammenlagt. Dette var falt ned fra skranken. Og begynner med en araber og straks salto opp på bommen. Og da har hun sikret seg to tideler i originalitetsbonus allerede. Det er selvfølgelig et element. Flikkflakk, straks salto og flikkflakk. Bitte liten utstøyelse, men hun kamuflerte den godt. På flikkflakk straks salto igjen. Flikkflakk og splitthopp. Så her litt utstå. Hun har hatt en del små utståheter.
en araber dobbelt skrudd strak, salto ned. På en dobbelt skrudd strak, salto ned fra bommen et C-element, men hun hadde tre D-er som krevs, så hun får en fullverdig øvelse. Hun ble dømt ut fra 10 blankta, men det var en del stilfeil å trekke her og der. En del små ustøheter. Det var såpass mange av dem at det nok gir seg litt utslag. Men landingen greide hun fint. De har hatt store problemer i kvinnelig turnsport i DDR. Erbel Filgås er fra Rostock. Og hun får 9,825 i karakter. 9,825, og det er fjerdeplass når fire gymnaster har kronet. Iveta Polokova, Tsjekkoslovakia, er neste. Og hun blir nummer 9. Etter å ha gjennomført uten klikk i mannkampen i går, og så hun begynner som Bogenskaya med en forlengst kloppert salto inn på bommen. Flikkstrak og to strake saltoer etter hverandre, men betydelig ustø. En høy vanskelighetsgrad i øvelsen til Polokova. Nasjonal turnsport i 5 år, var med i EM allerede i 1985 i Helsingfors, da han ble nummer 20. Og avslutter med araber dobbelt kroppert salto ned. Det er et D-element, og det er en tiendel i originalitetsbonus. Det gir også åpningen hennes. Et tiendel bonus. Og det er det. Så ser vi her da salto forover med halv vending. Som hun klamrer seg fast på. Det er selvfølgelig også et element av høyeste verdi. Og hun hadde en flikkflak og to strake saltoer i serie. En meget høy vanskelighetsgrad i den øvelsen til Iveta Polokova. Men 9,787. I karakter, fordi hun var ustø flere ganger. Så Henrietta og Noldi. Henrietta og Noldi fra Ungarn. Er god også i dette apparatet hvis hun lykkes. Begynner med hodet stift opp, litt ustø, det er et C-element i åpningen. Og en fin balanse som viser at hun både er myk og at hun er flink til å holde balansen. Flikkflakk, strak salto. Halvvending sist, litt ustå. Dette gjorde hun i serie under VM. Flikkflakk, strak, salto, halvvendingsstift, men nå har hun delt opp. Og to strake auerbakksalto etter hverandre, det er sterkt.
Ja, det var de. Som krysset vekt ut på enden. Og betydelig huset der etter 360 graders piruett. Regnes jo ikke for å være så vanskelig. Men det er fort gjort når man mister konsentrasjonen. Og trippel, skru ned. Straks altså med trippel, skru. Det er det element med to tiendeler tillegg i originalitet. Høy vanskelighetsgrad. Flikslakk, strak salto. Hadde halvvendingsdrift. Hun hadde trippel skru ned. Den kommer her i repetisjon. Men et par små i en veldig stor hustøyhet gjør at karakteren ikke kan bli så veldig høy. Kan ikke konkurrere med hverken Boginskaya eller Kalinina. Boginskaya som er 10 blank og Kalinina som er 9,95. Det er Georgi Benke fra Ungarn som er første overdommer i BOM. Tove Paule fra Norge er annen overdommer. De skal bare passe på at alt går riktig for seg. Det er de ordinære dommerne som setter karakterer. Og de kommer fra Vest-Tyskland. Unnskyld, fra Bulgaria, fra Italia, Hellas, Israel, Belgia og Jugoslavia kommer de andre dommerne. Hun får 9,90 i karakter av den ene dommeren, ser jeg, men det blir 9,637. Da var det veldig store forskjeller, 9,637. Det var uhyre stor variasjon, men for de tellende dommerne så holdt det seg da innenfor den tiendel som krevs. Ikke så blir det sammenkalling. Også Karin Nermet fra Frankrike med en litt original åpning, som publikum setter pris på. Flikslak, strak salto, flikslak, strak salto. Ja, litt usta etter den stiften. Så falt det forover til buksitten og landing på ett ben. Et element som Katarina Sabo fra Romania brukte i sin øvelse. For de som husker henne. Karin Mermet fra Besançon i Frankrike.
araber dobbeltgraper salto ned, og den største feilen den gjør hun her i avspranget. Høydepunktet i øvelsen hennes var altså en flikk-flakk-strak-salto. To ganger etter hverandre i serie. Bommen er jo bare 5 meter lang, og det skal lyre god beregning til for å kunne gjøre 4 volter i serie, slik hun gjorde. Og 9-8 i karakter. 9-8 i karakter. Vegene sier at dersom det er mer enn 1/10 forskjell i karakteren hos de pellende dommerne, når karakterene ligger mellom 9-5 og 10 blank, så skal det være sammenkalling. Det spiller ingen rolle hva de to dommerne som ikke teller har. Men det har gått fint i dag, vært veldig lite tull med karaktergivningen. Eva Rueda fra Spania, hodet stift opp, C-element og landet sikkert og godt. Siste jente på bom. Salto, men ikke vellykket utført. Litt uryddig også, og ute. Pikert salto bakover. Så avslutter som så mange andre med araber i dobbelt kropert. Fornøyd. Det er jo faktisk ingen av jentene som har falt ned fra bom, og det må vi si er bra. I går var det mange som måtte i gulvet. Men da var presset kanskje større, fordi da gjaldt det sammenlagt. Nå gjelder det jo bare dette apparatet. Og det endte da med en ny gulvmedalje til Svetlana Boginskaya. Med 10 blank i karakter, det andre titallet hennes i dag, det tredje hun har oppnått i dette mesterskapet totalt. Hun fikk 10 blank i hopp under mannkampen i går. Og hun har vunnet alle konkurranser som er avviklet i dette mesterskapet til nå. Karakteren til Eva Rueda 9,825, og det gir fjerdeplass til den spanske jenta på bom. 9,825. Gull til Boginskaya. Sølv til Natalia Kalinina fra Sovjetunionen med 9,95. Maria Nekolita Romania 9,875. Tok bronsemedaljen. Så ble Berbel Tilgås fra DDR nummer 4, som skal turne frittstående. Og her er Boginskaya igjen favoritt. Klarere favoritt, vil jeg tro, enn hun var både i skranke og på bunn. Hatt var det nok ventet at hun skulle være suveren etter det hun presterte i går. Så får vi håpe da at det kan lykkes endelig også for Henrietta Omodi. Selv om hun sikkert vil få sjansen senere, hun er bare 15 år gammel. Kristina Bontas, Romania. Elena Mavrodieva fra Bulgaria. Og så Svetlana Boginskaya, kalt Storsportens prima ballerina. Og så Tatjana Groskova, som har en dobbelt salto med dobbelt skru i åpningsvolten sin i fristående.
Maria Nicolita, Eva Rueda fra Spania. Det går altså an også for vesteuropeiske nasjoner der man satser. Og så det kjempejubel for Koko Varvari Oto fra Helland. Og Henrietta Onodi fra Ungarn som skal begynne i pitstoppet. Hun var i finalen også under EM i fjor, da ble hun nummer tre sammen med Pontas. Hun var ikke i finalen i pitstoppet under VM i Stuttgart. Og begynner med en fin dobbeltsikker salt over hel skru. Nå greier hun den bedre enn under mange kampene går da hun måtte gå flere skritt tilbake i denne valten. Dobbelskru direkte kroppens salto forover, og så fortsetter hun da med volter på motsatt diagonal, og gjorde der en helskrutt flikkflakk. Avslutter også med en dobbeltpikert salto med helskru, hyresterk avslutning. En fantastisk flott øvelse av Henrietta Onodi. Kunne ikke registrere noen store feil, ingen ustøheter i dag. Hun ender helt sikkert ikke sist i dette apparatet. Har også utviklet seg veldig bevegelsesmessig siden forrige gang vi så henne. Er myk og graciøs. Det er både koreografi og bevegelser som samsvarer godt med musikken. Det skiller jo ofte de beste fra de mindre gode i frittstående. Hun får 9,925. 9,925 i karakter. Den franske dommer har gitt 10 blank. Og den norske dommer, som er Marion Schletten fra Sandnes, har gitt 9,95. Kristina Bantas fra Romania er også vanligvis veldig god i frittstående. Hun er uhyre spenstig og utmerker seg med høye volter og stor fart i sitt program. Begynner med et dobbelt strak salto av Janne Støtt. Kroppert salto, så fortsetter også hun. Direkte med volter på motsatt diagonal, og det var en strak salto med helskru som avsluttet den siste voltserien. En populær melodi fra 50-årene, Voksen i vinduet het den visst på dansk. Det var den versjonen som var mest populær i Norge. Give me the doggy in the window, tror jeg den het på engelsk. Hun hadde en dobbelt strak salto i åpningen, det er sterkt. Så hadde hun to dobbelt kroperte saltoer uten skru. Det var
Her er den ene av dem. De var godt utført. Men det er jo selvfølgelig vanskeligere å gjøre det med skru. Hun har alt som kreves. Strak, enkelt skrudd salto her. Det er det kanskje ikke så ofte vi ser av disse toppgymnastene lenger nå. Men hun gjorde det jo i slutten av en voltserie som først gikk i en retning, og som hun fortsatte på motsatt diagonal direkte. Og det er jo uhyre krevende å gjøre så mange volter i serie etter hverandre. Romania har ikke markert seg på samme måte i dette mesterskapet som vi har vært vant til de seneste årene. Det kommer selvfølgelig av at kjente navn som først og fremst da Danilia Silivas, som jo har vært den fremste rumenske gymnasten de siste 2-3 årene, ikke er med. Dersom forskjellen mellom de tellende karakterene er større enn en tiendel av karakterene ligger mellom 9, 5 og 10 blank, og det gjør den sikkert her, selv om det vanskelighetsmessig ikke var av de største øvelsene vi har sett. Hun hadde altså ingen dobbeltsaltor med helskru, og det er jo blitt ganske vanlig etter hvert, men Bonta ser ut til å være fornøyd hun. Hun får 9,837, og Marion Sletten har vært helt nede i 9,75. Og vi går videre med Milena Mavrodieva. Fra Bulgaria. Også hun begynner med en dobbelt strak salto, den var høy. Svetlana Boginskaya.
Och nu kan du förbereda dig på en estetisk knytelse. Avskruv och dubbel kropert salto till avslutning i den serien. Jag har också en flickplats utan honnitet in i den serien. Så höjder det värdien. Och så avslutar hon med en... Dubbelt salto med helskruv och publiken är i extase. Hon är nog något utfärdig bevegelsesmässig sammanlignet med Boginskaya. Men du verden får en höj vansklighetsgrad hon hade i den övelsen. Hon får helt säkert en höj karaktär. Tatjana Groskova som var så oheldig och faller ned från bom igår. Skulle gärna se ett åpningsserien hennes i repetition.
Der hun strekker ut kroppen og skrur dobbelt. Og så gjør hun da en kroppert salto etterpå. Hun får 9,962. 9,962, og det inn til annen plass, og publikum piper. Den norske dommeren og den østtyske har gitt 10 blank. De andre har gitt 9,95. Maria Nikolita fra Romania neste. Begynner med en dobbelt strak salto, men faller nesten forover. Dobbeltfikert salto helt til slutt av Maria Nikolita fra Romania. Et meget bra program med høy vanskelighetsgrad, og også uttrykksfullt gjennomført, synes jeg. Er nok han henne en gymnast som vi får høre mer om senere. Hun er 16 år gammel, fylte 16 år den 30. mars i år. Men det var henne da, som det påstås om at hun har for lite ambisjoner. Kan hende at hun blir inspirert av innsatsen etter mesterskapet, for hun har gjort det bra til å være debutant. Dobbel kroppert salto med hel skru her. Hadde en liten viss i åpningsserien sin altså, en dobbelt strak salto der hun nesten falt forover, men hun klarte seg så vidt. Men hun får selvfølgelig trekk for den. Hun får 9,912. Marion Sletten fra Sandnes har gitt 9,90. Og det en foreløpig femteplass, når to jenter gjenstår. Her Eva Roeda fra Spania. Spania. Som meget spenstig, men kanskje ikke så elegant, vil mange mene dem selv. Dobbelt strak salt i åpningen, men hun var utenfor feltet med den ene foten, og da trekkes hun automatisk en tidel for det. Thank you.
dobbeltgruppe direkte gruppert forover. Så fortsetter med Volter, sterke kombinasjoner her. Avslutter med en dobbelt salto uten skru. Spenstig, men virker kanskje litt tung. Ikke så lekende, lett og elegant I sine bevegelser som for eksempel Onodi Boginskaya Kroskova og også noen flere. Og jubelen dere hørte stige, den var selvfølgelig til lære for Fofo, eller Fotini som den egentlig heter, var Varioto, som skal avslutte dette 18. Europamesterskapet I turen for kvinner. Og Fofo, var Varioto, hun kommer altså fra Hellas. Men først skal vi ha karakteren til Eva Rueda. Dommerne skal altså sette sine karakterer ut fra det de ser, og så skal overdommer trekke da en tiendel etterpå, fordi hun var utenfor feltet. Og publikum hjelper Varioto I ventetiden. 9,762 karakteren til Eva Rueda, og det en sjuende plass. Og så Fotini Varioto fra Thessaloniki nord I Hellas. En annen finale I dag. Det også med hoppfinalen. Har selvfølgelig valgt gresk musikk. Dobbelt salto med Helskrud. Helskrud, flikkak. Og
Romania. Var variatu fra Hellas, Vantas Romania og Eva Roeda fra Spania.